Hvor det flaggvisene blir av om vinteren egentlig? Ja, det et veldig godt spørsmål, og det noe vi egentlig ikke vet. Altså, vi har søkt med lys og lykte i gruver og grotter, i hundrevis av underjordiske anlegg. Og vi finner noen flaggemus, vi finner et par hundre flaggemus, men det er ikke en promille engang av det som finnes om sommeren. Og vi vet at noen arter de flyr utenlands, altså de drar rett og slett, akkurat som svalene, drar de sørover for å overvintre. Men de aller fleste arter er nok her, men vi vet ikke hvor. Og flaggemus er så små, så vi har ikke vært så heldige med å sette en sånn kjempesvær satellittsender på flaggemusa, og så holde den i 2 måneder eller 3 måneder. Har dere tenkt til å prøve å finne ut av det nå snart, og i så fall hvordan? Eller har dere nesten bare gitt opp? Nei, vi har på ingen måte gitt opp, og heldigvis så går teknologien fremover, så senderne blir mindre og mindre, og batterivarigheten øker. Så nå skal vi med Universitet for Miljø- og Biovitenskap, så skal vi sette radiosender på flaggemus om høsten, og så er vi veldig spente på hvor det blir av dem. Siden flaggemus er så små, dere må jo ha et spesielt type utstyr for å fange dem, eller sette radiosendere, eller noe sånt noe på dem. Ja, vi bruker mistnett. Det er veldig tynt nett, det ser nesten ut som garn, men det er utrolig tynt. Flaggemusene, altså de kan se det, eller kan høre det egentlig med ekko-orienteringssystemet sitt. Men noen ganger er det litt nonchalante, og så tror de at det er blader, og så sveiper de innom det, og så blir de likevel hengende. Og da får vi tak i dem. Og så har vi bittesmå sendere, som vi kan sette på ryggen på dem. Jeg har forstått noen sendere i kjøleskapet som jeg kunne vise fram. Tror det? Ja, der er det. Er det noe peiling på hvor mye en flaggemus veier? Nei, egentlig ikke. De minste arter, de veier en 4-5 gram. Og den største arten i Norge veier kanskje 20 gram. Opp til 20 gram. Og så har vi disse sendere her. Og de du kan prøve å holde dem. Ja. De veier 0,3 gram, cirka. Ja, den er vel 0,4, den her. Så vi klister dem bak på ryggen mellom skulderbladene. Og så har vi den antenna, den stikker da ut av dyret.